Som mye sykt, det verre nok mye rart. Skal du egentlig se på verden? Er bare en 19 gammel gutt, men han nekter ikke. Har så mange tanker rundt jeg. Tema her, først og fremst tenker jeg på når døden er nær. Jeg er ikke redd for meg selv, men jeg skal ikke miste noe mang før jeg føler at jeg dør. Så i minne til alle kompiser beskjedde som jeg har mistet og mistet uten å forvente. Hvorfor så tidlig? Hva er det som skjer? Vi tok en pille sammen i går, og nå finnes du ikke mer. Enda den dagen og augustiske folk smilet ditt, og du fikk meg til å skrike din jævla dritt. Men enda den dagen og augustiske folk smilet ditt. Jeg tørker en tåre og hever glasset. Litt sykt at vi kunne ha gått i samme klasse. Når møttes vi egentlig igjen? Du aner ikke hvor hardt det er å miste en venn. Men enda hver en av de kompisene er ung, og sorgen som er igjen er jævla tung. Hvorfor stakk du fra oss så fort? Sykt å tenke på at det var så fort gjort. Plutselig liv var det bort. En av din dag i dag husker folk smilet ditt, og du fikk meg til å skrike din jævla dritt. Men en av din dag i dag husker folk smilet ditt. Jeg er skremt over det som skjer, og litt forbanna for at jeg kjente jeg ber. Men jeg er redd, såret og leier meg. Men klarer du til å gå selv, så skal jeg leie deg. Her er for folk fjern og nær. Hvorfor mister vi dem mest i krig? Er han først? Og hvorfor er Gud så jævlig tørst?